Ja, det er godt for det. Da var vi tilbake igjen med en ny drøs. Da vi tilbake, vet du. Ja, nå har vi litt å snakke om også, for nå er det vel tre kaffer på menyen. Ja, vi har jo ikke hatt drøs på en stund, så nå, det har blitt litt kamper. Ja, det har det. Men ja. Da er jo magasinet vårt også godt fylt opp, så. Ja, ja, selvfølgelig. Da må vi flette alt inn i ett, i stedet for 14 drøser. Ja, nei. Men vi burde jo komme ut med flere drøser, men nå har det jo vært hektisk som fy den siste tiden. Ja, vi har jo hatt noe alle tre. Ja, ja, ja. Flersen front, og da må vi jo prioritere litt. Ja, må det. Ja. Må det. Men vi svikter aldri godt, folkens. Nei, nei, selvfølgelig. Vi må jo være på plass. Ja. Så vi kommer alltid tilbake. Ja. Stikk aldri av for godt. Nei, nei, nei. Skjer ikke. De vet aldri hva teamet dukker. De vet meg faen ikke selv engang. Nei. Uff. Ok, vi begynner med fristkampen da. Ja, det kan vi. Først og fremst, hjertelig velkommen, folkens. Da var det en ny drøs på gang. Japp. Og da begynner vi med fristkampen. Ja. For det var en kjekke kamp. Det var en kjekke kamp. Det var seier og bannerheising. Ja. Det var en salut uten like det. Kjempegreier. Ja. Men det står sinnssykt stor respekt av fristspillerne som står igjen og på isen under bannerhevingen og i hele pakken. Ja, det vil jeg jo si det var. Tommel opp. Ja. Det, sånn liker vi å se. Ja, det er sportsmanship. Enkelt og greit. Det er sånn det skal være, og ja. Hadde det vært noen andre lag, så hadde det gjerne ikke skjedd akkurat det da. Jeg tror det er veldig mange lag som hadde bare gått av. Ja. Det tror jeg. Så, respekt. Ja. Men 3-1-seier. 3-1-seier, det er brukernes det. Å lade opp til en god kamp, så par dager etterpå var. Ja. Men, ja. Ja, så ble det jo ikke helt sånn som vi hadde tenkt da. Nei, det gjorde det ikke, men hvis du tar litt på fristkampen, det var så mye mer også. Altså, kampen i seg selv var dritbra, ja. Men det var også en jævlig bra trøkk. Ja. Og det varmte veldig godt opp, for alle visste at et par dager etterpå så var det jo Storhammer. Ja. Storhammer-kampen, hvis vi går litt inn på den da. Ja. Altså, jeg synes jo det er en av de bedre kampene vi har sett her i halen. Ja. Vet du hva, det var to vanvittig tente lag, og det var to lag som kjempet og stod på og kjempet og stod på. Ja. Alt i alt en sinnssykt god kamp, en underholdende kamp. Ja, det var det. Litt mye pling i stolpen, men ja, men det er godt med litt lyd. Ja, det er jo det. Det ligger litt sånn pling. Kan godt ha pling inn da, ja. I stedet for pling ut. Ja, det er jeg alltid for. Pling inn er alltid best. Men, men, så, det var, sånn var det bare. Ja. Men kampen i seg selv var jo bare så jævlig røykende etter det. Ja, ja, vet du hva. Og det var, det var. De 60 første var jo bare en fryd. Ja, ja, det, altså, pumpen gikk for å si det sånn. Ja, det var, ja, jeg hadde nok å ta meg av. Jeg ble jo hevet meg fra den egne plassen etter den andre, så jeg visste jo faen ikke hvor jeg skulle sitte til slutt, men. Ja, det var jo litt mange supporterer, så jeg forstår vel egentlig at du ikke skal sitte ved siden av dem. Ja. Ja. Og du vet jo at jeg hadde jo faen ikke klart å holde kjeft, jeg vet du. Nei, sannsynligvis så hadde vi vel lagt deg igjen til slutt. Ja. Så det er bedre at du går vekk. Ja, jeg gikk løs på vektene, så ja. Det holdt det. Men, skal vi ikke snakke om det. Nei. For det at den kampen der var et prakteksempel på hvor høyt nivå der egentlig finnes i Gateliga. Ja, vet du hva, det viser hvordan hockeyen skal være, og hvor høyt nivå vi skal ligge på. Ja. Så, men det er en av motorer. Ja, og det, jeg ser ikke for meg at det kan også bli en finale, eventuelt i slutspillet. Jeg ser for meg at det blir finale. Ja. Oilers og Storhammer, og så blir det en batalje uten sidestykke. Ja, det er liksom det jeg... Men jeg håper det også, ja, ikke bare det, liksom, nei, det jeg ser for meg. Jeg håper det også, for det har vist igjen nå i år hva egentlig som bor i de to lagene, og det er de to lagene som skilt seg mest ut. Og. Helt klart, det... Altså, det er to veldig gode lag, både på papir, og nå begynner de å vise styrke begge lagene, ja. Og det er bra. Ja. Nå har vi med hatt en liten downer, da vil jeg si, men... Ja, men vi vet hva som bor i laget. Ja, og mye skadesituasjoner, det har vært mye som har spilt inn der, og nei, vi vet hva Oiler står for, og dette kommer til å bli et slutspill uansett, så det kommer til å røyke. Det kommer til å røyke av. I hver en jækla hel. Ja, det tror jeg på. Ja. Så... Men, gikk vi jo på en aldri så liten blemme på overtiden da mot Storhammer. Ja, det gjorde det. Det målet kom fort. Jævlig fort. Ja. Men igjen, et veldig vekkert pass. Ja, ja. Altså, det er ikke å ta fra noen. Altså, det var jævla fint spill. Det var fint. Synd det ikke var oss som gjorde det. Ja. Men altså, det var fint, enkelt og rett. Ja. Og da ble det et tap. Men vi fikk med oss på ett poeng, og
Men altså, nå gikk jo vi bort på hotellet etterpå og satt der og, vet du hva, det var kjempegøy. Vi satt der sammen med Storhammer-fansen og, ja. Nei, det var kjempebra. Ja, jeg synes også det, og jeg synes, hvis vi skal gå litt inn på Storhammer-fansen, jeg hadde det dritkjekt med dem. Jeg traff så mange av de der oppe, og veldig herlige folk. Ja, vet du. Det livet de var med og lagde, ja. Og det fyrte jo oss opp med noe mer. For liksom, hellen var jo bare, jeg ventet jo på et tag og skulle bare puff. Ja, nei, altså, det var godt trøkk. Ja. Og det var kjempegøy. Ja, rett og slett. Da gleder vi oss jæklig til resten som kom. Ja. Men. Du var jo ute og filmet dem når de skulle reise, og det virker jo så gutta var der. Ja, jeg har, det et par av de tingene jeg har lagt merke til når jeg er nede og filmer. Kommer de med hengende hoved og trøtte i trøyne, så viser det også igjen på campen senere. Ja, det pleier jo. Men i går så var de farmig så sprudlende og der oppe. Og nå så jeg for ham, dette var gøy, ja. Og hvem hadde ikke ventet en seier i går mot Grønner? Nei, altså, jeg var så sikker på seier at jeg tenkte, den kampen trenger jeg egentlig ikke se. Så jeg reiste av gårde og trente ungdommen i HSU-en på, ja, Stavanger Hockey. Og når jeg kom ut og sjekket telefonen, så bare, what? Nei, jeg skjønte ingenting, jeg. Nei, og jeg blåste en hundrelapp rett i dag, for jeg spilte med 0-3 i handicap, så. Ja, ja. Sånn kan det gå. Men, ok, gutta gikk på en liten blemme, kan vi si. Ja, det er ikke akkurat et fint resultat det å ta ban bortom og grønner, men så er det det. Det finnes sånne dager også. Ja. Og med stillrepper. Men tenk deg oppturen for grønner, da. Ja, det er det jeg sier. Jeg, altså, de må jo være... Ja, de har jo hatt fest, altså. De har jo vunnet slutspill og alltid. Ja, ja. For de har det vært årets høydepunkt. Det var jo NM-finalen på så. De. Nå må vi slutte å være så snille med de som trenger et lite høytepunkt i livet. Bare pløy over de også. Ja. Faen, altså. Jeg mener det rett. Slett ikke. Altså, vi kan ikke holde på sånn og gi andre høytepunkter. Nei, men altså, nå må vi bare få Forsbergen tilbake igjen. Ja. Og så var jo Nolan ute. Ja, Nolan også var ute, og Ludvig Hoff var ute. Liksom. Ja. Altså, det er viktige sentrale spillere som er ute, men ja, allikevel, vi har nok av folk vi kan ta av og sette inn. Ja, selvfølgelig gjør det. Altså, vi vet jo det at normalt så skal vi vinne 10 av 10 mot Grønner. Ja. Om gutter har gått ut og trodde de har vunnet kampen før de begynte, eller hva de har spilt inn, jeg aner ikke. Det er umulig å si. Men, koblingsfeil har det i hvert fall vært. Ja, det tror jeg. Ja, det. Men, all honnør til Grønner, de jobber og kjemper, ja, og river og sliter, for nei, de, ja, gjør en god kamp. De gjør det, og vi hadde vel mye magaskudd og stolpeskudd igjen, ja, men skuddstatistikken var jo, altså du så jo den var ganske så jevn, ja, vi var fullt på, men det var sånn en dag. Mye feilpassninger bak i forsvar, sånn sett, det, ja, var mye som ikke stemte. Men, da svelger vi det. Den, ja, kampen må jeg gjøre. Nå kommer det en ny kamp i morgen, så vi kan rette opp alt. Selvfølgelig, det ny hjemmekamp, der må vi jo kunne klare oss å rette opp. Ja. Og det er bamsebonanza. Ta med deg bamse. Det er kjempeviktig. Ja, det er det. Med alt det som skjer i bamsebonanza generelt. Altså, jeg synes det er en av de kjekkeste tingene av de temakampene, så synes jeg det er en av de viktigste kampene. Jo, fordi Der gir du noe tilbake til noen som virkelig har behov for det. Ja. Så nei, superviktig. Om du tar med en bams eller 10 bams, det spiller ingen rolle. Bare ha med i hvert fall en bams må du ha. Det synes jeg. Jeg går i kilo. Du går i kilo, prins. Ja. Nei, men skal vi stille med kilovis på bamser, så kan det bli mye. Ja. Jeg har noen som har prøvd å hive meg hver jævla gang, men de har jo faen ikke klart å lufte meg ut av stolen, men... Ja, men der har vi en utfordring, så det... Oh, ja. Ok. Nå får jeg sånn katapult, se. Folke! Og hive ham på isen. Hive meg på isen. Det er lovlig, det. Da får dere noe mer jodling også. Ja. Jeg kan jodle i flygende stilling. Ja, men det er jo bra. Uff. Nei, jeg gleder meg jævlig til den kampen i morgen, og jeg tror mye av det som har vært tidligere av de to kampene vi har hatt nå, så ikke har gått helt vår vei. Det tror jeg vil snu til de gleder i morgen. Jeg tror vi skal rette opp den der feilen der i morgen. Det tror jeg. Rusk i røyre, det er bare å blåse og bruke noen plumbo. Går fint det. Ja. Jeg er ikke rolig en plass. Nei, jeg er faktisk ikke det. Jeg ser jo... Spilleren gjør det jo bra.
Trener de godt, og så kommer de klar til kamp i morgen. Ja, det gjør de. Og, men sant så er det jo det. Det er jo stjerne som kommer over, og de også er litt sånn opp og ned og frem og tilbake. Du vet aldri hva stjerne kan få. Du vet aldri hva du får, men du vet at hvis du pirker på rett mann, så går han ut, og ja. Så... Det er busen du vil ha, Audi. Akkurat som jeg ikke visste hva du snakket om nå. Og... Piller han og breien litt på nesen der, så, så smeller det, vet du. Oh, yes. Og breien. Men jeg sa forbrut. Hva faen fikk jeg det til? Nei, jeg vet ikke. Jeg. Ser du? Snakket med Laud. Han jo ikke på det laget. Nei, det satt ikke på det. Uff, nå... Nå Morten. Nei, Morten, sier jeg. Frode. Frode Svensen. Ja. Ja. Han sto på siden av meg i noen år. Og da sto jeg gulte på Erik Pettersen, men han ble jo ikke det for meg. Jeg kalte jo han for Morten i et år. Jeg. Jævlig bra, Morten, sto jo gulte hos meg. Så det er fort gjort å ta feil. Ja. Sender feil navn og feil spillere på feil lag og hutt og pen. En menneske gjør feil, ja. Ja. Det er det. Nei, meg er jo et sikringsfeil. Ja, ja. Men altså, der er jo koblingsfeil på oss to. Ja. Det er derfor vi sitter. Ja. Nei. Tilbake til her. Ja. For de som ikke vekker bamse på Nansa Gori, så er det når Oilers går sitt første mål, så suser det av bamse, så er det jordmig. Bamse på isen. Nytter faen ikke med paraplygjengen. Nei, nei, nei. Nytter ikke. Nei. Og de bamsene som blir kastet ut, de blir jo delt ut på sykehus og diverse ting. Det er unger som ikke har den hverdagen som... Ja. De har det litt trist og trenger en liten oppmuntring. Oppmuntring til de grader. Fem år igjen. Sånn kan det gå, vet du. Ja, du sitter bare godt til deg, du. Ja, jeg har jo ikke feilet enda. Nei, så kommer noen definitivt, skal du høre. Ja, ja, vi får noe sett. Jeg er sikker på det. Men du har lært å holde igjen, du. Jeg... Jeg har ikke det, men stjerne, altså jeg... Nei, det er jo en tøffe kamp. Ja. Det kommer til å bli tøffe tak, og det kommer til å smelle på, det er jeg ganske sikker på. Ja, de gikk jo på en smell i går, ja. Og det var ikke en stor smell, det var en knappen, ja. Sier det Lillehammer. Men det er klart, Lillehammer er jo også et veldig godt lag. Så at de taper mot Lillehammer, det er jo ikke uventet. Nei. Men jeg vil jo ikke si at de gjorde en dårlig kamp. Det er ikke tull. Så jeg tror nok det at Stjernen er et lag som er heltent, og de er klare for å kjøre. De skal ikke gaste. Så her må gutta virkelig gå i seg selv, og så må de bare finne ut hvor trykket skal ligge og gi gass. Det må de rett og slett, altså det er en måre det nå med oss. Ja, de er nødt til å være på. Ja, rett og slett. Ja. Sånn som lyset gikk på bag oss nå. Ja, ja. Gikk det av igjen. Ja, shit happens. Da ser du. Må være på, så glinser den lyset opp. Det sier seg selv. Lover godt. Det er godt at det lyser opp i hverdagen. Det skal det. Samme hvor trist og mørkt og grått der ute, så finnes det alltid et lyspunkt. Gjør det. Ja. For jeg må si det. Jeg gleder jo meg som en dretunge til morgen. Ja, i morgen blir en fantastisk dag for min del. Jeg begynner jo på Nærbø, jeg med skøyteskole for unger, og det skal være jentedag for unger på isen der ute. Ja. Så det er sånn at det er rekke av kampen, men det er så vidt. Det er så vidt, ja. Ja. Men du får i hvert fall hatt mye med unger å gjøre i morgen. Yes. Og det er jo fremtiden. Ja. Nå jobber jo jeg med de ute på Nærbø for å så virkelig få rekrutteringen der ute i gang. Ja. Jobber med barnehager på dagtid, og nå er det skøyteskolen på lørdag og jentedag etterpå. Så får vi se om vi kan klare å rekruttere inn til det som blir det nye U8-laget, U9-laget neste år. Kult. Altså, veldig gøy. Jævla bra jobb du gjør der ute, det skal du ha. Takk, takk. Trond Herbø er veldig glad for å ha fått deg inn, for en så ståpåmann som du er, det skal mye til. Jeg må jo gi gass. Ja, det er jo det det handler om. Ja, ja. Full gass. Gi gass. Så, nei, det blir en kanondag. Ja. Det gjør det. Jeg gleder meg. Så, for vi skal jo opp. Vi var ute i går, fant noen offer. Ja. Skal dele ut billetter. Ja. På bekostning av hele Ålandsrøsten. Ja, selvfølgelig. Så da har vi vært ute og funnet fire stykk. Ja, en familie med fire som aldri var på hockeykamp. Kanonbra. Så det gleder jeg meg til. Da har vi rekruttert inn en ny skare til pensen. Ja, da har vi noen fans også fått med. Og nå har vi begynt å plukke en del av de i år. Ja, men det er bra. Og det er det som det skal være. Få folk engasjert i hockey. Dette er jo en familie, så få folk inn i familien. Ja, det er viktig. Yes. Her trenger du ikke, her går det ikke på blod. Nei, men altså, nå ser folk hva vi gjør med å få inn nye folk. Dere der ute, ta med dere en venn. Ta med en som ikke har vært på kamp før. Ja. Vis de hva dette er for noe. For
For dette knallkjekt. Det det. Ser du bare på kameran med han også? Ja. Han også drogen med på sånn. Ja. Og siden han var hektet. Ja. Men det veldig bra da. Ja, det sånn det skal være. Ja. Ja. Altså, det handler om å sosialisere seg og her. Altså, her kan du komme akkurat hvor faen du vil. Hvordan du vil. Alle velkommen, ja. Uansett om det sånn eller sånn. Og, nei, vi jo bare en gigantisk familie som står koser oss med en felles interesse for hockeyen og det som skjer på isen. Ja. Så. Lige sprø i hovedet hele gjengen. Ja, ja. Ja, sånn det skal det. Og ingen av oss farlige. Nei, langt derifra. Ingenting farlig til. Nei. Den sikreste plassen å være. Det nok det. Ja. Yes, skal vi prøve å runde av litt? Ja, vi kan det. Vi har jo fått frem de viktige tingene nå, og, ja. Men nå er det min tur å spørre. Ja, har du noe resultat å komme med? Det meg som må komme med. Ja, nå bør du i dag. Ja, nei, altså, stjernen kommer til å score. Det gjør de. Ja. Men så tror jeg nok det at Oilers er et lag nå som er helt tent på å vise hva som bor i dem. Det går greit. Så, 5-1. 5-1, du? Ja. Okay. Ja. 7-1. 7-1. Ja, da blir det mye mål. Ja, jeg bare jeg føler det er et land som kan slå til for full blomst i morgen. Ja. Så jeg sier 7-1, faktisk. Skal vi tippe på første scorer også, da? Nå begynner vi med det, ja. Swartz. Ja? Swartz får bamsene til å fly. Jeg tenkte Nolan, jeg. Ok. Så får vi håpe han er på is i morgen, da. Ja, satser på det. Satser på det. Da har du satset blind på at det er i håp om at Nolan ja, skoler og at han er på is. Ja, han er det, ja. Ja, ja. Ja. Det... Han har bare kvilt litt. Jeg tror han har bare hatt det ruske røyre. Men da har vi det. Du har Sajak, og jeg har Swartz. Ja. Du da? Neida. Fine. Yes. Men det er godt folk, så runder vi av og håper å se mest mulig av dere i morgen. Hvis det, tilfeldigvis noen ikke har bamsa, så gi beskjed, så skal jeg stille deg som en bamse. Ja, ja. Ja, jeg er ikke vanskelig, jeg. Nei, du, altså, du er jo en bamse. Ja, kan hive, så jeg kan sprette, så ja, akkurat hvis faen du vil. Men det er godt folk som runder meg og Øyvind av, og ønsker dere en riktig god helg. Ha en fantastisk helg, og så håper vi ser dere inne i hallen her, for det, ja. Her blir det show. Det blir show, det blir liv. Her blir det show. Og dere kommer til å flagre med bamser. Det blir dritkult. Får vel tre bakover som vanligt, men... Spiller ingen rolle. Nei, det er bare lanser de videre. Det er så ødelagt oppi der fra før, alt. Ja, ja. Men kjempe, da snakkes vi godt, folk. Nytt helg også. God helg.